Nå er vi her inne i den mest skjermede delen av Ny-Hellesund uthavne. Det som skjer når du får sånne veldig gunstige plasser, da, det er at skip og skute blir liggende på samme sted over kanskje flere hundre år. Så, og da samler det seg opp gjenstander fra de oppholdene de har hatt her på sjøbunnen. Og det er det Frode nå driver og graver her bak oss i en liten sjakt som vi har åpnet. Og da kommer det opp både keramikk og glass og pipe og veldig mye beinmateriale. Og det er det vi kaller for et kulturlag. Det kulturlaget oppstår jo da ved at det akkumuleres da gjenstandsmateriale og sedimenter over mange hundre år. Og når vi da graver oss ned i det her, det kan være tjukke lag, altså massive lag med gjenstander. Sånn ideelt sett så kan du tenke deg at det som er yngst av materialet vil ligge øverst, og så vil man kunne grave seg nedover i massen, og helt i bunn så vil man finne det eldste. Og vi er jo her ute etter å finne middelaldermateriale, så vi er veldig opptatt av å komme langt ned i det her massene, da. Vi håper at middelalderen ligger i bunnen.